Ja, du ser riktig. Det er et ordentlig overgangsfelt for fotgjengere. Og det er et ordentlig skilt. Men figuren oppfordrer til litt sprell. Ja, men må alt ha en dyp mening, altså. Det er jo hverdagshumor, ja. Kan man kalle det det? Vi vil leke. Og påfunnet i den lille grensebygda Ørje får folk til å le, til og med bilistene. Helt fantastisk! Har du sett skiltet? Nei. Ja, det er jo helt konge. Helt fantastisk. Heia Østfold! Yes! Men alt er ikke bare bra, for moroskiltet strider mot veitrafikkloven. Ordføreren derimot er med på moroa. Det er klart at man skal jo høre på dem også, men akkurat dette sånn type ting synes jeg at det må vi få lov til. Vi må få lov til litt. Det kan ikke bare være A4. Ikke sant?